3-3 borte og 6-1 hjemme. Det kunne gjerne vært 2-1. Ja, da, det var greit det. Vi vinner jo selvfølgelig fortjent. Søvndyssen de første 20 minutter, da, så det som det var vi ikke hadde våknet. Ja, vi hadde ikke våknet fra ferien det helt tatt. Så, men etter hvert så flytter vi beina litt mer og viser at vi er et bedre fotballag, og det er bra. Ny samspill og ny... Ja da. Så er det et bra ork, og vi gjør stort sett det vi blir enige om. Og når vi slurver, så får vi litt trøbbel bakover, men vi er flinke defensivt, ligger tett og godt, og finner etter hvert passepresshøyde, og så er vi bra fremover. Da har vi mange valg når vi først går fremover, og det er bra. Så det begynner å bli ganske stor team dette her nå? Ja, da, så har vi fått inn et par nye. Trym debuterer i dag, og Marius på 16 debuterer i dag, så det er morsomt. Lokale gutter. Ja, men da bygger du fremtiden da, Jørgen. Ja, jeg får håpe det. Da får vi se hvordan det går i neste gang. Jep. Takk. Jeg må også gjøre det. Ja, det er godkjent, takk. Takk. Alexander Falla. Det er Falla sitt tredje mål for kvelden. Ja!
5-1. Alexander Bakke Tveter. Alexander Tveter Bakke.